Nummer 9. Lukas 4:18. Lukas 4:18. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted. Kjæresten setningen her, he hath sent me to heal the brokenhearted. Hatt en citering fra fra Jesaja 31, ikke det? Og her stender han setningen nå i. Han har sendt meg at grua til hjertabrottene. Nå leser jeg Bibelen til Dahl. Andi Herrans er iver mer av til at han hever salva med til å bære fatakken glede på. Sendt hever han med til å bo av fengen fralse. I middelen her øyre standa han har sendt meg at grua til hjertabrottene. Jeg grua til hjertabrottene. Det stender i Bibelen til Victor. Men det stender sjåvand i Bibelen til gamle dansko og til Luther. Det gamle danska. At helbrede dem som har et sønderknust hjerte. Jeg grua til hjertaknustu. Til ekkelig dørabarst. Ta jeg har brått i hjärsta, så grøy Jesus mitt hjärsta. Det skal ikke mangle i mine bøybel. Det øyneste som høylagt av hjørnet til bøybelen. Øyneste som høylagt av hjørnet til bøybelen. Det øyneste som du kan teka ut under hendur og sia, heter en høyla av loter til bøybelen. Ungen kyrkja, ungen døybefontur, ungen prestakreie, ungen bispakappa, sjalt man hever gull, skreid seg med en kross av bætjen til lukka fort. Det er ikke en høyla av loter. King James Bibelen er en høyla av loter. Ja. Halleluja. Nei, Bibelen tja Victor, hun hever handa setningen her. Han har sendt meg a grøa inn i hjertabrottene. A grøa inn i hjertabrottene. Hvor er det at det stender tja Jesaja? Sørst du, her har vi anker handrit som her som hesten setningen er dotten borstur, og at hei handritene bygger Bibelen tja Dahl, og setninger mangler i Bibelen, det gav det ikke slett ikke. I livet av hver en åre gods. Jeg skal ha ødel åre gods. Ødel. Det er jo rett i seg han sier han fyrir. Her er ødel åren. Jesaja 1:3, King James. The Spirit of the Lord God is upon me, because he hath... Jesus leser det her i synagogene. Han tok Jesaja, hon var finnet bok Jesaja profets, og han åpnet, fanns det her det står skrivet, og så leser han det her. Because, og så siterer Lukas akkurat her, så han siterer han det rett. Because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek, he hath sent me to bind up the brokenhearted. The brokenhearted. Det mangler ikke. He hath sent me to heal the brokenhearted. Ja. Det skal stande i min bøybel. Tøy Guds ande arbeid vi Guds åre. Han ser en myndeløg er Guds år. Han skal ha en myndeløg at arbeida vi, og ta færan og jo vi, førskutten James. Tøy på.